Radioresepsjonen, det er Steinar. Hallo, Steinar. Det er Superporn som ligner deg. Jeg ligner fra Thailandland, Norges beste restaurant og takeaway. Hei, hei, Superporn. Vil du avbestille to vårluller og to satay-kylling? Ja, det vil jeg gjerne avbestille, for ellers så hadde jeg vel bestilt det. Liker du ikke vårt business-konsept som ligner på bokklubben, hvor du må avbestille i stedet for å bestille? Jo, altså, det er helt greit hvis jeg hadde meldt meg på det i utgangspunktet. Jeg liker ikke den fintlige innstillingen til innvandrere. Nei. Her prøver jeg å starte en seriøs bedrift, og så blir jeg møtt med sure mine over hele linja. Vil du eller at jeg skal si at jeg suger deg på T-banestasjonen for 200 kroner og legger ut på Facebook-siden min? Nei, det vil jeg ikke. Jeg vil at du skal lykkes i Norge Superporn, men du kan vel bare åpne en vanlig thai-restaurant? Det blir sikkert kjempepopulært. Jeg vokste opp i ferieparadiset Phuket i Thailand. Mm. For å få jobb måtte man suge kjøkkensjef, så det har blitt vane for meg. For å komme meg til Norge måtte jeg suge norsk skipper, og for å komme inn i Norge måtte jeg suge norsk tjenestemann. Jeg vil bare bli lik, så jeg slipper å suge. Ja, jeg skjønner det, Superporn, men jeg skjønner at det er vanskelig å jobbe seg opp i et fremmed land hvor alt er nytt og hvor du ikke kan språket. Men kan du ikke bare gi det litt tid, da? Du trenger ikke å suge flere nå. Sannhet er, Steinar, at jeg er lat. Jeg liker aller best å ligge på skjesalongen min og spille PlayStation 3 og 40-tommer TV. Er det sant? Det er akkurat samme som meg, det er PlayStation 3 og sånn? Nei, det er ikke sant, men jeg hørte at du sier på radio, så jeg prøver å imponere. Ok, ja. Vil du gifte deg med meg? Nei, det vil nok ikke, Superporn. Hvorfor ikke? Jeg er god kone, men jeg lager vålule i thai-massasje, går alm i arm på Aker Brygge en varm sommerdag, eller jeg kan bare være hjemme. Du kan låse meg i kjelleren hvis du bare vil gifte deg med meg. Ja, altså, dessverre, jeg kjenner deg ikke engang. Jeg vet jo ingenting om deg. Jeg vokste opp i ferieparadis i Phuket. Jeg skiftet kjønn da jeg var 11 år, liker å lage mat. Hva sa du nå, Superporn, at du er transvestitt? Altså, du er egentlig mann? Nei, nå. Jeg har ikke vært mann på mange år. Jeg husker ikke hvordan det er å ha penis. I Thailand det er helt vanlig å bli jente eller vice versa. Det er like vanlig som skifte vindusvisker omtrent. Jeg har aldri skiftet vindusvisker, jeg, så... Det er fordi du ikke er bileier. Ja, det er sant, det. Men nå vet du mer om meg. Da kan vi gifte oss. Jeg kan suge deg i blyløpet hvis du vil. Ja, jeg vet at du har vært mann, og det er jo kanskje ikke akkurat det beste sjekketrikset jeg har hørt nå. Du flekk, Steinar. Nå oppgraderer jeg din daglig time-up-bestilling til to vårluller, to satay-kylling og tre innbakskamper i søt chili-saus. Ja, men da får jeg bare avbestille uansett, da, vet du. I tillegg, Steinar, skriver jeg på Facebook at transvestitt suger deg i svømmehall for 200 kroner. Ha det bra! Nei, ikke legge på Facebook! Ikke legge på Facebook!